I dag, folkens, skal vi ut I ødemarken. Men her det ingen ødemark. Her det gledelig nok mange mennesker til stede. Og det blir flere og flere for hver gang, for nå begynner vi å komme inn I denne her rutinen, at vi kan komme sammen for å høre, for å prate, ja, I det hele tatt, se hverandre. Dagens tema av ørkenfedrenes visdom. Vi skal med andre ord langt tilbake I tid. Og det søster Katarina Pahel som skal lede oss inn, eller rettere sagt ut I ødemarken til disse eneboerne. Søster Katarina holder til ved Katarina-hjemmet på Majorstuen her I Oslo, og hun arbeider ved Oslo Met ved lærerutdanningen. Hun har da arbeidet også som fysiker ved Blindern, men har altså da omskolert seg, så å si, til å undervise vordende lærere og faget. Det I hvert fall fysikk. Søster Katarina, vi ønsker deg hjertelig velkommen, og ordet ditt. Tusen takk. Og så da skjønner dere at når jeg da hopper inn I dette, inn I dette temaet, så det slett ikke det som hverdags innholdet, for å si det slik. Så jeg går også litt ut I upløyd mark, sammenlignet med hverdagsbeskjeftigelsene. Men ikke desto mindre, det ørkenfedrene som som temaet. Og det her blir jo, altså ut fra min bakgrunn så skjønner dere at dette ikke blir en historisk gjennomgang, det blir ikke kanskje en teologisk gjennomgang, men tanken å ta opp noen gjennomgangstemaer I ørkenfedrenes skrifter, og det og ørkenfedrenes tradisjon, kunne man si. Det som grunnlaget jo deres the sayings of the fathers, altså deres ord, disse korte rådene som de ga og som ble memorert og etter hvert skrevet ned. Så det noen gjennomgangstemaer mer enn en sånn systematisk gjennomgang. Så ta det for hva det og forhåpentlig kanskje noen sånne små nøkler som vi kan ha med oss inn I disse veldig, veldig dype tekstene, som på mange måter jo et litt sånn som skriften selv, skattkammeret, som man kan grunde på. Og det veldig, veldig slitesterke tekster som jo har holdt gjennom århundreder. Og som jeg vil påstå taler til oss I dag også. Og tanken å både gå inn I disse temaene, men også flette inn nettopp noen av ørkenfedrenes stemme. Slik at jeg kommer til å bryte litt av og lese rett og slett noe fra dem. Da håper jeg dere ser hva som hva. Det står I hvert fall I kursiv her, men det litt vanskelig å formidle det. Så ørkenfedrene, vi veileder jo disse stakkars studentene I dag. Og det sies at en god ting jo å avklare begrepene før man begynner. Så når jeg skal heller si ørkenfedrene, men med det menes også ørkenmødre. Fordi det klart at det var også mange kvinner, men for enkelhets skyld så sier vi ørkenfedre, men på en inkluderende måte. Og disse menneskene har gjennom århundrene fascinert ved sin strenghet, men også grepet gjennom sin dype bønn og menneskelighet. Og den som kanskje den første som introduserer oss til denne tradisjonen Antonius, hellige Antonius, som regnes som munkevesenets far, I hvert fall I den kristne tradisjonen. Og
Antonius holdt ifølge tradisjonen i 20 år ute i ørkenen i en festning. Det var hans første 20 år av munkelivet. Og etter disse 20 årene så var det veldig mange som ønsket å etterligne hans asketiske liv. Og biskop Athanasius, som var hans biograf, forteller at fra da av fyltes ørkenen med klostre, og ørkenen ble til en by. Og i dag kan det være vanskelig å forstå, fordi for mange av oss så fortoner nettopp byen seg som en åndelig ørken, som en heller lengter bort fra og søker etter frodige og fredelige åndelige tilfluktssteder. Men på Athanasius tid var byene sivilisasjonen, det trygge, mens ørkenen var det golde og farlige landskap. Men det var også en åndelig arena, et mulighetenes landskap. Men det var også demonenes tilholdssted, de som var drevet ut nettopp fra byene av kirken som begynte å slå rot. Så ørkenlivet assosieres ofte med en flukt, streng askese, fornektelse, kamp og noe alt oppslukende. Og dermed er det kanskje lett å avfeie det som noe livsfjernt og urealistisk. Så hva kan disse menneskenes erfaringer bidra med i dag? Ørkenen er dypest sett en skole i hva det betyr å være virkelig levende. Hva det betyr å være sant menneske. Vi kan finne noen elementer av ørkenen i våre liv der vi er, ofte i en veldig travel og moderne by, og likevel kan det finnes ekkoer av samme kall og lengsel. Og dette kallet konkretiseres i historien om den hellige Antonius. Like etter hans død skrev da biskop av Alexandria, Athanasius, hans helgenbiografi, og den fikk en enorm utbredelse. Og den ble nærmest et slags propagandaskrift for det asketiske liv. Den unge Athanasius hører en gang i kirken disse ordene fra skriften: «Vil du være helhjertet, gå da bort selv alt du eier og gi det til de fattige. Da skal du få en skatt i himmelen.» Og på begynnelsen av 300-tallet, da Antonius lever, så hadde kristendommen begynt å få en anerkjennelse, og den ble et allment fenomen i det romerske imperiet. Det er ikke lenger forbundet med livsfare å være kristen. Noe som gir rom for det trygge og ikke minst konforme. Hva kan nå være det radikale vitnesbyrd? Askesen og den åndelige kamp blir det nye martyrium. Athanasius gjør nærmest et poeng av at Antonius hadde vanskelig for å lære, og dermed understreker at ørkenlivet var tilgjengelig for alle, uansett bakgrunn, økonomisk og intellektuelt. Det levde liv var det grunnleggende, ikke hva munkene hadde med seg i bagasjen. Så selv om det fantes lærde blant ørkenfedrene, hører vi også om at de i respekt og forundring lytter til sine medbrødre, som er enkle egyptiske bønder. Noen sa til salige Arsenius: «Hvordan kan det ha seg at vi med all vår utdanning og vår vide kunnskap ikke kommer noen vei, mens disse egyptiske bøndene oppnår så mange dyder?» Abba Arsenius sa til ham:
Sannelig, vi får ikke noe fra vår sekulære utdannelse, men disse egyptiske bøndene oppnår dyd gjennom hardt arbeid. En annen, Abba Moses, var rett ut en tyv og kjeltring i sine unge år, men han var tvers gjennom ærlig om sin bakgrunn. Og denne bevisstheten om ens egen synd gav seg utslag i at han aldri ville dømme noen. Han sier, når noen er opptatt med sine egne feil, så ser det ikke naboens. Så målet er omvendelse, og Antonius er en av de som ikke slår seg til ro, men begynner stadig på ny. I dette liv er omvendelsen viktigere og mer verdifull enn et plettfritt liv. Å lære av sine feil og svakheter er mer verdsatt enn umiddelbar suksess. Abba Antonius sa til Abba Poemen, «Dette er det store verk for en person. Altid å ta skylden for sine egne synder fremfor Gud, og forvente fristelse til siste åndedrag.» Ørkenens lærdom er altså ofte veldig direkte og usentimental. Ja, rett ut røff. Slik som landskapet og ørkenlivet. Om en trekker seg vekk fra verden, så er det for å i enda større grad konfronteres med seg selv og ens fristelser. Det er å nekte å se seg selv som et offer, men ta ansvar og ta kontroll over en selv og det som sliter igjen. Og det som er viktig, ikke gjennom å fornekte eller å bortforklare det, men ved å møte og forsone seg med det, gjennom å gi slipp på seg selv. Og det er en kamp, men det er en som bare kan kjempes med Guds hjelp. Ørkenboerne er alene, men de er aldri selvtilstrekkelige. Veien fører til helbredelse, frihet og frelse. Og det er det Johannes Chrysavigis, som jeg har brukt i flere sammenhenger som kilde, det er det han kaller for ufullkommenhetens spiritualitet. Abba Pambo spurte Abba Antonius, «Hva burde jeg gjøre?» Og den gamle mannen sa til ham, ikke stol på din egen rettferdighet, ikke bekymre deg for fortiden, men ta kontroll over din tunge og din mage. Og det er lov å humre. Det er mye sånn poengtert humor, vil jeg påstå, i ørkenfedrenes ord. Et gjennomgangstema for ørkenfedrene er ørkenen selv og deres celle. Ørkenen står på mange måter for oss som det livløse og nakne landskap. Men det er også åpent og ubegrenset som havet. Det er ikke noe sted å gjemme seg, og i ensomhet blir en uvegerlig konfrontert med seg selv og den usminkede sannheten. Dermed er det også et sted for å riste av seg alle avgudene, alle bildene av Gud, og møte Guds åpne, bunnløse nærvær. Det er et kampens sted, ikke hvilens, men denne uunngåelige løsrivelsen er eneste vei til dyp fred. Abba Antonius sa, hvis et menneske ikke sier i sitt hjerte at det i verden bare er meg selv og Gud, da vil en ganske enkelt ikke vinne fred.
Og John Chryssavages peker på at ørkenen blir stående ikke først og fremst som et geografisk sted, men som et åndelig landskap. Og en trenger derfor ikke å gå ut i ørkenen, men alle må vi gjennom ørkenen, skriver han. For ørkenfedrene og mødrene snakker alltid ut fra sin erfaring av ørkenen. Ørkenen en erfaring vi ikke trenger å lete opp, men den vil før eller siden finne oss, og vil være like individuell som våre liv. Det kan være en vanskelig periode i livet, hvor et forhold eller en selv går i stykker, eller når vi møter ensomhet, ensformighet og tomhet. Det blir et fysisk symbol på en dyp, inderlig virkelighet som vi nok alle erfarer. Da han ennå levde i palasset, ba Abba Arsenius til Gud med disse ord: «Herre, led meg på frelsens vei.» Og en stemme kom og sa til ham: «Arsenius, flykt fra menneskene, og du vil bli frelst.» Etter å ha trukket seg tilbake til det ensomme liv, ba han den samme bønn igjen og igjen, og han hørte en stemme til ham: «Arsenius, flykt, vær stille, be alltid, for disse kilden til syndløshet.» Så helt klart det et element av å søke vekk. Men det ikke noe forakt i det. Og heller det ikke nødvendigvis snakk om fysisk atskillelse, men om å oppdage det indre rom, cellen, så å si, og om å bli der. Trofastheten mot cellen et gjennomgangstema. En bror kom til Sketis for å besøke Abba Moses og spurte ham om et ord. Den gamle mannen sa til ham: «Gå, sitt i din celle, og din celle vil lære deg alt.» Abba Amonans sa: «Gå, sitt i din stille, rist den inn i ditt hjerte.» Så kallet til å flykte ut i ørkenen ikke bare ut og vekk, men det heller innover. Og det et kall om til å bli, til en stillhet og utholdenhet der en til en tålmodighet som vet at en hele livet på vei. Abba Jesaja spurte Abba Makarius og sa: «Gi meg et Gud, Abba.» Den gamle mannen sa til ham: «Flykt fra verden.» Abba Jesaja spurte: «Hva betyr det å flykte fra verden?» Den gamle mannen svarte: «Det betyr å sitte i din celle og gråte over dine synder.» Og i denne tålmodigheten nettopp veien til denne indre stillheten. Abba Makarius den store sa til brødrene i Sketis: «Flykt, brødre.» En av de gamle mennene spurte ham: «Hvor ellers kan vi flykte bort fra denne ørkenen?» Abba Makarius la en finger over sine lepper og sa: «Flykt fra dette.» Og han gikk inn i sin celle, lukket døren og satte seg ned. Så stillheten en av ørkenens fremste dyder. Og denne innebærer langt mer enn bare fravær av ord eller bråk. Det nettopp denne lyttende
og våkne oppmerksomheten. Det ikke tomhet, men bevisstheten om et nærvær og en fylde. Der hvor ordene opphører, oppstår det en ny oppmerksomhet, en stillhet hvor vi selv dør og slipper taket, og dermed blir det også en vei til den dypere selverkjennelse som ørkenen leder til. En bror som delte bosted med andre brødre spurte Abba Besarion, «Hva skal jeg gjøre?» Den gamle mannen svarte, «Bevar stillheten og ikke sammenlign deg med andre.» Så alle disse uttalelser vitner om at ørkenboerne ikke oppfattet flukt som noe fysisk, eller som et underliggende mål. Det de søkte var nettopp denne løsrivelse og frihet. Og igjen, det var ikke snakk om en fornektelse eller forakt, men for å kunne fokusere på materielle og andre goder, men uten å bli bundet av dem. Abba Zosimas likte alltid å si, det er ikke det å eie som er skadelig, men å være bundet til det. Og streng fattigdom og askese hører også naturlig til ørkenlivet. Og det var en helt sentralt element av ørkenlivet, men det var ikke et mål i seg selv. Tvert imot, det som utartet i overdrivelser ble heller sett på som demonenes verk. Moderasjon var den viktigste rettesnor, selv om det kan høres litt spesielt ut å si det når vi vet hva slags praksis av ørkenfedrene ga seg hen til, så var det likevel moderasjon som var en dyd. Og det var helt klart at det var de åndelige verdiene som hadde betydning. En bror spurte Abba Hieraks og sa, «Gi meg et ord, hvordan kan jeg bli frelst?» Den gamle mannen svarte, «Sitt i din celle, og hvis du er sulten, spis. Hvis du er tørst, drikk. Bare ikke snakk ondt om noen, og du vil bli frelst.» En annen bror spurte en munk, «Hva skal jeg gjøre, far? Jeg har intet av det som kjennetegner en munk. Jeg er tvert imot like glad med alt. Jeg spiser, drikker og sover. Jeg har urene tanker. Jeg føler dyp uro, og tankespredt føres jeg snart hit, snart dit.» Munken svarte, «Bli i din celle. Gjør det du makter, uten å miste likevekten. Rett den samme oppmerksomhet mot den lille tingen du holder på med i øyeblikket, som du ville ha rettet mot et av de storverk til Antonius i ørkenen. Jeg er overbevist om at den som blir i cellen på grunn av Gud og handler etter sin samvittighet, vil nå frem dit Abba Antonius nå har sin bolig.» Så vi ser at denne oppmerksomheten leder ikke bort, men fører til et nytt fokus på ens neste og på ens daglige arbeid. Ørkenboerne levde i en dyp bevissthet om at de levde som en del av samfunnet og kirken, og ikke utenfor. Ved å evne å være alene og i å finne fred, kunne de også vise nærmere forhold til sine medmennesker. Og de visste at det å finne denne fred også avhenger
av vårt forhold til våre medmennesker. Abba Longinus spurte Abba Lukas om tre ting. Og spør om disse, først om to ting, så kommer han til den tredje tingen, og han sa til ham en tredje gang: «Jeg ønsker å flykte fra menneskene.» Den gamle mannen svarte: «Hvis du ikke først har levd rett med mennesker, vil du aldri være i stand til å leve rett i ensomhet.» Så ørkenfedrene nærer en dyp mistro til dem som av hensyn til eget åndelig liv forsømmer det daglige, manuelle arbeidet og fellesskapet. Arbeid med oppmerksomhet sammen med bønnen var hjørnestenene i ørkenlivet. Og nettopp i arbeidet var det også at de fant en dyp bønn. Det fortelles om Johannes dvergen at han en gang flettet to kurvlengder rep til en kurv uten å legge merke til det. Så fordypet var han i kontemplasjon. Så dette var litt om, kanskje litt om rammene i ørkenlivet. Men så mer om selve spiritualiteten, hvis man kan si det slik, og da nettopp ufullkommenhetens spiritualitet. Vi leser i Antonius' liv at ørkenen slett ikke var en fredelig retrett, men virkelig et kampens sted. Og når de ytre impulser blir dempet og stillheten overtar, blir vi veldig fort klare over at vi ikke er fri, og at vi ikke er herre over oss selv. Og det var kanskje noe av denne grunnerkjennelsen som ørkenfedrene gikk gjennom ved inngangen til sitt ørkenliv. Vi blir vare alt det som uroer oss når de ytre stemmene stilner. Og det er kanskje nettopp når de daglige ytre forsvarsmekanismene svekkes, at vi også blir oppmerksomme på fristelsene. Abba Poimen fortalte om Johannes dvergen, at han ba Gud om å befri ham fra all kamp. Og Gud bønnhørte ham, og han fant ro. Da han oppsøkte en munk og sa: «Jeg har funnet ro og kjemper ikke lenger», svarte munken: «Gå bort og be Gud om at du får kjempe mer, for det er ved kamp at sjelen gjør fremskritt.» Og da kampen tok til igjen, ba han ikke Gud om å slippe å kjempe, men sa: «Herre, gi meg utholdenhet i kamp.» Så ørkenfedrenes og mødrenes svar er en kompromissløs ærlighet og enkelhet, konfrontasjon uten noe forsøk på bortforklaring. Og erfaringen er entydig. Uten fristelse kan en ikke bli frelst. Og det er i denne svakhet at vi blir renset og lærer ydmykhet som overvinner alle demoner. John Chrysavigis sammenfatter fedrenes lære slik: «Hvis mine demoner forlater meg, så vil også mine engler.» Og disse fristelsene har ofte mer en indre karakter, og ørkenfedrene og mødrene snakker veldig mye om de såkalte lidenskapene. Og vi finner ikke her noe snev av psykologisering, som vi ofte hører mer om i dag, men en dyp menneskekunnskap og visdom. Abba Matoy sa: «Satan vet ikke hvilken lidenskap sjelen best kan beseires med. Hans sår,
men han vet likevel ikke alltid hva han kan høste. Når noen må kjempe mot ukyskhet, andre mot nedtrykthet, atter andre mot de øvrige lidenskapene. Men der Satan ser at en sjel dras mot en last, fortsetter han å gi nettopp den lasten sin støtte. Og lastene er ikke å forstå naivt som synd eller ondskap, først og fremst. De er snarere, ganske enkelt, våre indre tilbøyeligheter og sår som trenger helbredelse. Og målet for ørkenlivet betegnes ofte med begrepet apateia. Nå får de som kan gresk korrigere meg, men omtrent slik. Men apateia, dette begrepet som går igjen i ørkenlitteraturen, handler om å nettopp bli befridd fra lidenskapene, eller å oppnå kontroll over dem. Men dessverre så blir begrepet noen ganger feilaktig tolket som en slags likegyldighet. Men den tolkningen kunne ikke være lenger unna den egentlige mening, og i alle fall den mening ørkenfedrene tillade. Og vi får kanskje et bedre blikk i hva det betydde ved å se hvilken vei ørkenfedrene fulgte. Abba Antonius førte de første årene av sitt ørkenliv ved noen graver utenfor hvor han bodde, utenfor byen. Og videre levde han i et forlatt fort. Og han drar ut til disse, hva skulle jeg si, nesten, altså ikke bare ensomme, men hjemsøkte stedene, nettopp for å kjempe med demonene. Og demonene var i denne tradisjon forstått som, man kunne si, litt ondsinnede og sleipe, nesten, åndelige vesener, som bevisst leder menneskene bort fra Guds sannhet. Og i kunsten så fremstilles Antonius fristelser ofte svært fantasifullt. Det gir jo helt tydelig da kunstnerne en anledning til både dramatiske og håper jeg si ekstatiske bilder. Men Antonius møter demonene ofte svært rasjonelt. Han rett og slett argumenterer dem i senk. Mens andre ganger møter han deres så å si overmenneskelige krefter med en bevissthet om at de kun kan overvinnes ved Kristus og ved hans seier på korset. Så derfor er også korsets tegn sentralt for Antonius. Og legg merke for eksempel, og overraskende nok, dette her er et motiv som går igjen mange steder, men Salvador Dali av alle har en fremstilling hvor nettopp korsmotivet også har en sentral plass. Så det kan jeg anbefale. Men hvordan kan vi forstå denne kampen med demonene? Andrew Luth skriver at i ørkentradisjonen er det to begreper som nærmest er synonyme. Demon og logismos, altså fra gresk tanke. Og de tankene som ørkenfedrene snakker om, det de kan ta logismoi, i flertall antar jeg, forstås som tanker som forårsakes eller tilskyndes av demonene. Derfor ses de ofte nærmest som synonyme. Men kanskje begrepet tanke, som det kan oversettes med, er litt tannløst.
Onde tanker, slik de opptrer i ørkenen, kunne gjerne ta utgangspunkt i noe helt naturlig, som for eksempel kroppens trang til mat eller sex. Men det når en engasjerer seg i disse tankene og lar dem få utvikle seg, at ørkenfedrene ser en utvikling som kan bli besettende og altoppslukende. Med en egen dynamikk som de ikke kunne tilskrive normale og bevisste tankerekker. Og det der demonene trer inn. Å la seg rive med og følge slike tanker var å slippe inn og gi seg over til å samarbeide med fristelsen. Så disse tankene altså ikke bare ideer, noe intellektuelt, men heller tankerekker som får gjennomsyre mennesket på mange nivåer. Ofte dypere enn det bevisste jeg. De ikke bare hindrer en helhjertet søken etter Gud, men krever en overgivelse til demonene, en overgivelse som egentlig bare tilkommer Gud selv. Og demonene blir derfor svært tydelige i ørkenens ensomhet. Men ørkenfedrene var godt kjent med at mennesket også utfordres, ikke bare i ensomhet, men også i alle fellesskap. Vi kjenner alle til irritasjoner og spenninger som kan vokse seg store og altoverskyggende. Så dette fenomenet og disse tankerekkene var ikke noe eksklusivt ørkenfenomen. Og vi får kanskje si ikke i samtid. Men det kanskje bare når en trer ut i ensomheten som dyp nok at vi kan oppdage hvor langt en fra å være nettopp helhjertet. Men også der, og kanskje først der, kan vi også erfare en dyp lengsel etter Gud og etter helhet. Et vanlig bilde på hva som målet med ørkenens ensomhet, det et bilde ørkenfedrene selv brukte, var å la en bolle med vann stå i fred. Først når vannet har roet seg, kan en se speilbildet av seg selv i overflaten. Og det i denne ensomheten at en opplever disse tankene, eller tankerekkene, som krusinger som forstyrrer overflaten, slik at en ikke ser klart. Disse tankene blir som sprekker i menneskets sjel. Og Evargius setter også navn på disse tankene. Han identifiserer 8 slike. Fråtsing, grådighet, utukt, vrede, misunnelse, latskap eller lede, innbilskhet eller skryt, og sist men ikke minst hovmod. Og vi kjenner jo ekkoet her av dødssyndene, men i motsetning til de 7 dødssyndene som utviklet seg senere i middelalderen, det her ikke snakk om syndige handlinger, men om 8 grunnfristelser. Og denne listen blir brukt som et slags speil, så en blir oppmerksomhet på de forstyrrende tankerekkene som kan utvikle seg fra våre svakheter til noe altoppslukende. Og det handler heller ikke alltid om det helt ekstravagante, for eksempel at fråtsing ikke bare snakker om dagdrømmer om overdådige måltider,
Men tvert imot for munken kunne det være en bekymring for mat og drikke som var utover det en trengte. Vi hører sikkert ekkoet av Jesu ord om å ikke bekymre seg for morgendagen. En naturlig tanke, men som ørkenfedrene er oppmerksomme på, og oppmerksomme på farene ved også. Og det de ser som et mulig utfall eller resultat av å på en måte ikke være oppmerksomme på disse tilsynelatende uskyldige tankene, kan være at man blir helt omtåket, og det munkene sa var å bli innkrøket i seg selv. Og det er jo egentlig et veldig talende bilde av en fristelse og en avsporing, å bli innkrøket i seg selv. Den er noe litt navlebeskuende og altoppslukende selvbevisstheten. Så veien ut av dette, altså til nettopp apateia, går gjennom munkens askese. Ikke som en flukt, men ved å konfrontere alle disse menneskelige tilbøyelighetene og rett ut de demoniske fristelsene. Og apateia blir altså mer oversatt som en frihet fra disse lidenskapene. Men å si bare en frihet fra disse lidenskapene kan høres litt sånn glatt og bedøvet ut. Tvert imot, for munken var det heller en fred som kom av selvbeherskelse, og enda viktigere, åpnet for en større oppmerksomhet og sensitivitet. Og et tydelig vitnesbyrd om denne tilstanden finner vi i karakteristikken av nettopp Antonius, i det han kommer frem etter 20 års ensomhet og kamp med demonene. I biografien står det: han beholdt en slående likevekt, lik en mann som er ledet av fornuften. Forankret i det som er ifølge naturen. Og vi får også en forklaring på hva det betyr. Sjelen er formet ifølge naturen når den forblir eller vender tilbake til å være som den var skapt. Og den var skapt vakker og fullkommen. Så der ser vi på en måte noe av oppsummeringen av Antonius' kamp. Den leder ham tilbake til skapelsens opprinnelige orden og skjønnhet før syndefallet. Og der ligger også en dyp teologisk tanke i hva som ligger bak munkenes askese. Denne helheten og helbredelsen som munkene søker, er å søke tilbake til den opprinnelige orden og skjønnhet. Guds skapertanke. Men dessverre, denne veien dit går gjennom mange hverdagslige utfordringer. Og alle vi som har prøvd å sitte litt i stillhet, erfarer at vi ikke trenger å vente særlig lenge før irritasjoner eller indignasjoner melder seg. Abba Makarius ble spurt: hvordan skal en be? Og den gamle mannen svarte: det er overhodet ikke nødvendig med lange taler. Det er nok å strekke ens hender og si: Herre, som du vil og som du vet,
ha miskunn. Og hvis kampen blir hard, si, Herre, hjelp. Han vet veldig godt hva vi trenger, og viser oss sin miskunn. Og det vi ser videre at disse lidenskapene i seg selv, og så ikke nødvendigvis trenger å lede til synd, men tvert imot, med riktig veiledning, kan disse sår og krefter i mennesket tvert imot bli en drivkraft i det gode tjeneste. Et menneskes sterke sider kan være det som byr på mest utfordringer, men mens ens svakheter kan være en kilde til vekst. Abba Evargius sa, ta bort fristelsen, og ingen vil bli frelst. Abba Pambo sa, hvis du har et hjerte, kan du bli frelst. Og jeg tror det også her vi finner kilden til denne dypeste frihet. Men kontrasten til dagens gjengse forståelse av frihet kunne knapt vært større. Den moderne frihet oppfattes ofte som uavhengighet, som det ukontrollerte og usensurerte, det grenseløse og impulsive. Og viktigst av alt, frihet til å velge og definere. I ørkenen derimot er friheten den fullkomne kontroll. Ikke gjennom undertrykkelse, men fordi en har sluppet tak i alt, mistet seg selv og mottar alt, seg selv inkludert. Rowan Williams skriver at den som er mest fri, er den som gjør færrest valg. Det er det mennesket som handler ut fra den han eller hun er, ut fra sitt dypeste vesen. Og sist, men ikke minst, hjørnestenen i ørkenlivet er bønnen. Og det er et svar på skriftens kall, be uavlatelig. Og som alt annet i ørkenen, er bønnen enkel og direkte. Den springer frem av stillheten, som kommer frem når Gud fyller det rom som oppstår når vi ikke lenger er fylt av oss selv. Og ørkenboerne søker Gud, ikke bare ved enden av veien, men underveis. Og det langs en vei som ikke alltid er lett. Og de er svært realistiske når det gjelder bønn, og de høyst trivielle utfordringene de møter. En av brødrene sa, brødrene spurte, blant alle gode gjerninger, hvilken dyd krever den største anstrengelse? Han svarte, tilgi meg, men jeg tror ikke det finnes mer krevende arbeid enn bønn til Gud. For hver gang et menneske ønsker å be, vil hans fiender, demonene, hindre ham i det. For de vet at det bare er ved å vende ham bort fra bønn, at de kan hindre hans fred. Uansett hvilke gode gjerninger et menneske utfører, hvis han er utholdende, vil han finne hvile. Men bønn er krig til siste pust.
Så helt til slutt. Vi har snakket om at ørkenfedrene forlot fellesskapet for å søke Gud. Men denne ensomhet er også vei til neste kjærlighet. Og ut fra en litt travel og moderne hverdag, fylt med ansvar og oppgaver, så kan det være nesten litt sånn provoserende å spørre om ikke ørkenfedrenes og mødrenes vei har et snev av egoisme i seg. Har deres budskap noe aktualitet i dag? Også for vanlige mennesker. Og John Chrysavigis peker på at det er et tankevekkende poeng. For så lenge vi forblir utenfor erfaringen av ørkenen, vil helt klart deres vei fremstå som noe selvsentrert. Men vi blir minnet på at vi er alle kalt til å gå gjennom ørkenen. Så ørkenfedrene og mødrene talte alltid ut fra ørkenen, men de var ikke fremmede for verden. Og gjennom sin bønn, og kanskje særlig gjennom å lese salmene, deltok og deltar munkene i kirkens universelle bønn. Munken er aldri alene for sin egen skyld. De går inn i den dype menneskelige erfaring av ensomhet og fristelse, ikke fra utsiden, men så å si fra innsiden. De går inn i den sårede og svake menneskelighet, og i sin stillhet og utholdenhet holder de hele menneskeheten frem for Guds helbredende nærvær. Og ørkenens erfaringer minner oss derfor om nødvendigheten av å sette av tid til stillhet og ensomhet, til oss selv og til Gud. Og som vi har sett, så er det en kilde til fornyet oppmerksomhet som kan fylle selv de daglige ting med dyp mening og dybde. Ikke som en flukt, og nettopp ikke som noe egoistisk, men noe som fører oss inn for å bli og for å holde ut og finne fred nettopp der vi er. Det er en tilbaketrukkethet som plasserer oss i hjertet av fellesskapet.